Egil reiser fra oss med riflene og haglene. Så da sitter jeg med denne pistolen her. Så jeg håper at det ikke kommer noe grisly. Jeg synes jeg sitter og venter på at flyet kanskje skal komme. Han som kom med flyet, han sa at han kanskje kom til jul. Ja. Du prater hele tiden. Er det snurrebassen du ordner med? Du sitter på den. Rødbære? Dyr også kommer, og her ser vi en gaupe som lusker omkring oss. Thank you.
noen få meter rett bak deg. Kommer du slags, skal du ta oss. Jeg tror det. Jeg vet ikke, så kommer han. Det kommer sannelig en svartbjørn også. Den er interessert i å få et fiskemåltid. Han tar en daun som ligger der. Denne bjørnen er en 2,5 år, så vi lar den leve videre. Neste år så er den mye, mye større. I går kveld ble det skutt en kjempebjørn. Det var Jon Kant fra Støren, som var den hellige skytter. Man antar at han er oppimot en 400 kilo. Og det er et fantastisk flott eksemplar. Den falt på en cirka 40-50 meter. Ja, det var en ny bjørn igjen. Det var den første i år, men både bjørn og kristne har skått i to vær, så nå har det en av dem bare med åpne. I dag så regner jeg med at vi kan få en tidlig kveld. Det er veldig mye under den gruppen nå. Skal vi ta på det? Det er spentlig på resten. Nå har vi fint mer av dem i dag. Vi ser. Endelig etter flere netters venting. Vi ble med på høstens elgejakt. Vi var helt oppe i nordvest-territoriet. Det blir gutt i dag. Ja, det er helt. Yes. Mm.
there are a lot of horses in the other. Yeah. I see. You see them around? When I first come to this country in 1849, I saw many fair ladies.